Da har vi klart å få tak i en ung og kjekk Herman. Og det Tony André Hansen. Woo! Yeah. Tony Boy, som vi kaller han, blant Norges mest kjente sprangryttere og har gitt store konkurranser som VM og OL. Ettersom han en del av Bandovation, behersker han også gitarspilling. Vi spurte Tony Boy om han synes om vår egen innspilte julesang. Det er talenter her, det er helt sikkert. Det er potensial å jobbe med. Ja, det tror jeg. Absolutt. Jeg må si at det var utrolig bra da. Det var vakkert. Det er bare sånne småting som skal til, og så er det full klaff og tostemt, det er jeg helt sikker på. Ja, det var veldig hyggelig. Du er faktisk første som har sagt noe positivt om vår sang. Kan se, jeg er ganske grei. Jeg og Vibeke, vi har jo funnet at du har gjort et veldig kupp på damefronten. For du er jo da kjæreste med denne vakre damen her. Yeah. Hvordan fikk du til det? Det er et godt spørsmål. Det var vel en av de lykkedagene da. Et lykketreff, rett og slett. Hvis du ikke hadde hatt dem, så har vi da to andre som vi lurte på hvem du ville valgt å være sammen. Mm-hmm. Det er da enten der, eller... Hun her. Ja, akkurat. Det hadde ikke vært lett å velge, for å si det sånn. Det skulle vært veldig vanskelig. Men jeg lurer på at den får jeg med ølen på kjøpet da, eller hvordan er det? Det går bra. You're simply the best. Vibeke er jo også veldig flink til å danse. Så kan Vibeke lære litt å danse. Mm. Da kan du først se en av Vibekes danseskills, og så skal du få lov til å... Jeg pleier å leke med sånne selv. Felles interesser, da. Men det er noe sånn her i hvert fall, så jeg må ha litt plass, da. Du har blitt litt sulten. Rund i formen og rumpa di den disser. Dansegulvet rister. Parketten kriker når du skal bevege.